har vunnet tre ganger i denne bakken. Han vant i Engelberg i går og kvalifiserte seg da til å være med i dette rennet. Hoppa under opp på trening, og det står vi også. Ja, så bra. Bra med. Ja, bra med. Bra med. Kanskje bedre på trening. Da var han på 128 meter. Nå får Martin Schmidt, veteranen, 126. Men i tillegg på 4,5 på grunn av trekken og stiltarakterene, det er på 3x17,5. Ja da, Schmidt hopper bra. Han bruker beina, ikke noen armer her, og rytmisk fint hopp, og han måtte nok bevise at han hopper bra på ski for å kunne fortsette å være med i hoppuka. Han kan hoppe seg helt på laget med et sånt hopp, men han må nok hoppe opp mot sitt beste. 127,8 på Schmidt, som har